recording. Nå går lyden ute. Åh, ok. Hei, folkens. Velkommen endelig tilbake i studio. Nå velkommen til en ny episode av Nerve. Nå vi endelig i gang, altså. Nå det lenge siden sist. Og jeg har en følelse av at dette kommer til å ta litt tid. Og jeg har litt vondt i halsen, så jeg håper det går greit. Nå har jeg både vann og kaffe tilgjengelig. Så vi må bare ta det her litt som det kommer. Hodet mitt ikke helt på plass, altså. Vi må liksom bare komme i gang her, sånn at nå har jeg notatene mine og alt foran her, ting går. Ja. Det første jeg har på notatene mine her nå, står, jeg filmer ikke, fordi, og det jo bare bullshit, fordi jeg filmer jo. Men det så typisk meg, vet du, fordi jeg hadde egentlig tenkt å ikke filme i dag, for jeg kommer ikke til å ha tid til å redigere og legge ut den videoen her samtidig som den podcasten her kommer ut, jeg er helt sikker på. Jeg filmer jo hver episode og legger ut på YouTube, sånn at folk kan se på YouTube, se på podcasten min på YouTube. Det en del folk som gjør det. Og for ordens skyld, jeg liker jo å ha alt likt. Jeg liker å gjøre det med hver eneste når jeg først har gjort det, ikke sant? Og da tanken om å ikke gjøre det i dag, det ble da litt for vanskelig til at det lot seg gjennomføre og la være. Men grunnen til at jeg tenkte at jeg ikke skulle filme i dag, det var fordi at jeg har egentlig ikke tid til det. Eller å filme er en ting. Jeg har tid til å filme, det er jo på en måte, det tar ikke tid. Men det er det å redigere og legge det ut som på en måte gir den ekstra lille jobben da, med podcasten etterpå, som jeg egentlig ikke har tid til. Og jeg tenkte at jeg skulle da la være å filme, bare sånn at jeg ikke, for da vet jeg at da kan jeg ikke gjøre det. Da kan jeg ikke liksom gi meg selv den unnskyldningen om at ja, men jeg har opptaket, jeg kan bare legge det ut, jeg føler at jeg må gjøre det, eller et eller annet. Så jeg tenkte liksom, hvis jeg la være å filme, så kan jeg, da må jeg la være å gjøre den jobben. Men så gjør det jeg litt for vondt i orden sjela mi, og bare la være å filme, og så tenker jeg sånn, ja, men hvis jeg bare filmer, så kan jeg liksom, jeg kan legge det ut senere. Jeg kan liksom ha det til senere. Ja, så jeg vet da, fader, hva jeg skal gjøre med det, om det ligger ut på YouTube nå eller ikke, det vet jeg for øyeblikket ikke i recording-stund. Uansett, dette blir nok en slags oppsummeringspodcast, for nå har jeg ikke vært her på noen uker. Og det er ganske mye som foregår og har skjedd, og jeg har gjort så mye liksom crazy greier i det siste. Det er liksom helt psycho mye greier på en gang nå. Og det, jeg får liksom spørsmål om det. Folk som lurer på hvordan det gikk her og der, og hva jeg gjorde, ja, ikke sant? Så jeg må liksom bare bruke den tiden her nå på å liksom fortelle hva som har skjedd, og rett og slett gå gjennom kalenderen min. Jeg sitter nå liksom med notatene og kalenderen min foran meg, fordi at det er liksom bare, ok, hva har jeg egentlig drivet med? Og da skal jeg begynne litt med, fordi at etter forrige gang, så var jeg hos legen, og vi skulle snakke om medisiner, fordi at jeg hadde liksom sett for meg at, ok, jeg skal til Moskva, jeg skal gjøre en freaking spillejobb på en tattoo convention, med et instrument jeg aldri liksom har brukt, altså dette er bare så insane, at jeg liksom har blitt med i et band, og skal opptre nå, nei, det er bare så sinnssykt opplegg, og jeg har så mye angst for alt mulig, og det er alt for mye som skjer, så jeg tenkte sånn, jeg må ha noe å roe nervene med. Jeg må ha et eller annet som hjelper litt på den angsten, og hun, legen som vikarierte og ville gi meg antidepressiva, hun kan gå og legge seg, fordi jeg vil ikke ha det. Jeg vil ha noe som har mot angst, som jeg kan ta når det trengs, og ikke noe som jeg må inn på, som på et løp som jeg må ta liksom hver dag.
Så jeg fikk jo det da jeg var hos legen, nei, da jeg var hos psykologen sist, fordi da hadde jeg en time hos psykologen min og en lege på DPS. Så vi hadde en time hvor jeg først har satt sammen med både psykologen min og legen, og så hadde jeg liksom resten av tiden sammen med bare psykologen min. Og hun ga meg en medisin som i utgangspunktet en antipsykotika. Altså medisiner som mot psykose, men som brukes i små doser, så brukes det for å roe uro og tankekjør, da. Altså type angst og sånne ting, eller, fordi det virker beroligende, og det også sånne type medisiner man, man kan få hvis man skal ha problemer med å sovne og sånn, eller før, altså problemer med tankekjør om kvelden og ikke få sove på grunn av det sånn, så det liksom ikke så uvanlig å bruke det på sykehus og sånn. Den jeg, nå skal jeg sjekke det. Jeg har det foran meg, har jeg ikke det da? Jo da. Fordi det hun ga meg, nei, ikke gå sånn. Ikke dess ned den nå. Det hun ga meg, det var noe som heter Truxal, og det en og det en antipsykotisk. Ja, gå inn der da. Jeg går inn på felleskatalogen, jeg skal bare, fordi at jeg skal, og det antipsykotisk, og som sagt brukes som dette i små doser, og mest av alt så tenkte jeg at jeg skulle ha dette fordi at jeg skulle ha den spilljobben, og tenkte at det hadde vært sykt nice om jeg kunne, og fordi at jeg skulle en helg til Moskva liksom, og være med på denne conventionen og drev å spille, altså det var helt insane. Ja, det var det som stresset meg mest. Jeg tenkte det hadde vært jævlig nice å ha de pillene, bare så jeg kunne ta det liksom og bare, ok, det roer, det tar liksom det verste. Og så var jeg såpass smart at jeg, fordi at jeg fikk disse pillene da på onsdag, på onsdag liksom for to uker siden, og så skulle jeg reise på fredag, og så tenkte jeg, ok, jeg tar og ja, men slutt, og nå var det mye masse på den telefonen, nei, åh. Så jeg tar og tester den på onsdag, da skal jeg på øving, jeg og bandene, vi skal, eller, det viste seg jo at det var jo bare jeg og han, duden, altså han heter, det litt forvirrende, men han heter Gunnar, han, det liksom samme navn som samboeren min, det blir liksom vanskelig, men Gunnar i bandene, og jeg, det ble jo tatt bare vi to som skulle dra, fordi at han tredje som skulle være, men han fikk ikke visum og så videre. Det her har jeg fortalt om. Men, så vi skulle øve da på torsdag. Så jeg tenker at, ok, jeg prøver å ta denne medisinen. Den prøver jeg å ta på torsdag, så jeg kan liksom merke litt av hvordan den effekten på meg, fordi at det jo, det vet man jo aldri, ikke sant? Og jeg hadde ikke brukt dette her før. Men grunnen til at jeg, for dette her er jeg har ikke tatt Truxal før, men første gang jeg var innlagt på akuttpsykiatrisk, så sleit jeg veldig med tankekjør, og, eller i hvert fall en av første gangene, så fikk jeg tilbud om å få Seroquel, som tilsvarende, som også brukes, som antipsykotika, som også brukes som beroligende, og som lett å liksom sovne til, fordi du blir søvnig av det. Og det fikk jeg første gangen jeg var der, og da sa jeg at, og da opplevde jeg at jeg ble veldig sånn hangover, liksom, dagen etterpå. Det kjentes som jeg var bakfull, og det synes jeg grusomt. Jeg likte ikke det helt tatt, så det ble med den ene gangen jeg tok Seroquel, for jeg likte ikke den effekten. Og så, dette her skulle være på en måte være noe, jeg fortalte dette her til hun legen som var på den timen, med psykologen min, om Seroquel, og da sa hun, ok, men prøv Truxal i stedet for. Og da fikk jeg den, og så prøvde jeg den på torsdag, hvor jeg skulle øve, og det er jeg er veldig glad for at jeg prøvde den på torsdag da, før jeg dro, og at ikke jeg bare poppet den pillen, liksom, mens jeg var i utlandet. Fordi, jeg ble helt zombie.
Og jeg tok bare en sånn pille. Jeg kunne ta inntil 3 stykker på et døgn. Jeg tok en pille og ble helt zombie. Og gikk rundt og følte at jeg holdt på å sovne hele tiden. At kroppen min ble helt slapp og søvnig. Men at hodet mitt på en måte var oppegående våken. Jeg var våken I hodet, men kroppen min ville sove og bare var helt slapp. Og jeg hadde ingen energi, jeg maktet ikke å liksom bruke... Det var helt jævlig. Det var faktisk helt jævlig. Og så sjekket jeg da. For jeg tenkte liksom ikke først noe over at det var på grunn av pillen. Men så begynte jeg å tenke sånn, hva det jeg gjort? Jo, jeg har tatt den pillen. For dette skjedde liksom først noen timer senere etter at jeg hadde tatt den pillen. Så begynte jeg sånn, vent nå, hva det egentlig her? Og så sjekket jeg... hva heter det, bivirkninger, og det en veldig vanlig bivirkning, noe som heter somnolens. Ved disse pillene da. Åh, ikke sant? Og så går jeg inn og så ser jeg somnolens, ja. Og hvis du leser om hva somnolens så beskriver det ganske bra hva som skjedde. Fordi somnolens en grad av bevissthetsnedsettelse, og somnolens ytter seg ved søvnighet, som I midlertid ikke dypere enn at personen kan svare på tiltale og etterkomme enkle instruksjoner. Personen kan vekkes eller våkne av seg selv, men handle- og tankeevnen betydelig nedsatt, og søvnen kan inntre på ny under måltider eller samtale. Så det bare sånn, du blir basically, altså du går I søvn omtrent. Somnolens skyldes nedsatt hjernevirksomhet som følge av sykdom eller forgiftninger, nedsatt blodtilførsel, hjerne eller infeksjoner, er karakteristisk bla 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 bla. Oppgangsade for eksempel som morfin. Ja. Ja, ikke sant? Men det liksom det. det liksom det der. Det veldig kraftig søvnighet og bevissthetsnedsettelse og nedsatt hjernevirksomhet. Altså det helt sånn der... Nei, det var bare grusomt. Så jeg skjønte med en gang at dette kan jeg faktisk ikke bruke. Det helt umulig for meg at jeg skal bruke disse medisinene og gå rundt som en forbannet jævla zombie og føle meg fanget I et fengsel av min egen kropp. Det liksom bare... nei, det var akkurat det jeg ikke ville ha. Det bare nups, så det ble med den ene pillen som ble tatt av den esken, for å si sånn. Som jo suger, fordi at jeg hadde jo virkelig håpet at det skulle gjøre noe godt for meg, sånn at jeg kunne ha noe som kunne hjelpe meg på turen og etter turen generelt, fordi at jeg har bare ekstremt jævlig mye kaos nå. Men så det var fint, da må jeg klare meg selv, uten medisiner, fuck medisiner, flott, jævla helvete, det var dritskuffende, men ok. Så da har jeg gitt en oppdatering om medisinene, for det var folk, det blitt spurt om. Og så det da denne turen, og det mange som spent på den, og det skjønner jeg jo, det var en... Det var litt av en opplevelse. Det var definitivt en opplevelse. Sjelden opplevd og veldig og mest sannsynligvis ikke kommer ikke til å bli gjentatt. Så vi reiste på fredag, jeg og han Gunnar I bandet da. Og det jo, første så fikk jeg jo, altså jeg sånn, jeg får kjempe mye angst av å reise, spesielt med fly og sånn, veldig noe som kan gi meg mye angst og veldig mye stress. Så jeg vet at jeg trenger å ta noen forhåndsregler for å liksom gjøre det lettest mulig for meg å reise. Og det blant annet det å ha god tid, vite at liksom komme til flyplassen i hvert fall 2 timer før jeg skal reise, gå gjennom de nødvendige greiene, liksom sikkerhetskontroll, alt det der, sjekking, alt det der skal liksom gjøres med en gang, sånn at jeg kan komme meg gjennom der, og ha tid til å faktisk roe meg ned etterpå. Helst på en måte kunne sitte ned og drikke kaffe, og bare liksom vite at ok, nå har jeg god tid. Og vite at også om det dukker opp et eller annet, så har jeg også god tid på å ordne det før flyet går. Altså det liksom...
Ja, sånne enkelte ting som på en måte må være på plass. Jeg må ha liksom ting organisert og planlagt og sånn. Og det for så vidt greit i utgangspunktet at vi kommer til flyplassen ganske tidlig, og så skal vi sjekke inn, og det må vi gjøre manuelt med det der forbanna Aeroflot, som det vi, Russian Airlines, som jeg aldri skal bruke igjen. Fy F for noe drit. Det var bare... ikke anbefale. Vi skal sjekke inn der om å gjøre det manuelt ved en skranke, og vi skal sjekke inn bagasje. Vi har jo da med oss selvfølgelig en koffert som skal sjekke inn, pluss to instrumenter og håndbagasje. Og så når vi kommer og skal sjekke inn, så viser det seg, dette her var bare forbannet helvete, så viser det seg jo at jeg har kjøpt innsjekt bagasje med billetten min, men det har ikke han gjort. Av en eller annen grunn så har det skjedd en feil der, eller at det har blitt noe sur, sånn at vi har egentlig, vi har bare en bagasje betalt for å sjekke inn. Og det er jo et problem når vi har tre, og par av de er liksom spesialbagasje, på grunn av liksom størrelse og form, og det er instrumenter og sånn. Altså, det er på en måte... Og de er ikke så fryktelig behjelpelige og kjappe, de menneskene som jobber her flott på Gardermoen. De var bare sykt, rett og slett ganske kjipe ham å gjøre. Og hun ene dama som vi ble balende med etter hvert, som skulle ordne oss med dette her, hun var veldig... Hun likte ikke oss da, for å si det sånn. Og hun var... Hun oppførte seg rett og slett ganske nedverdigende og var veldig sånn hva heter det når du liksom ser ned på noen og oppfører deg som du er oppførte seg om for oss som om vi var småbarn. Det var helt latterlig måten hun snakket oss på, og vi prøvde å være veldig tålmodige og forståelsefulle. Jeg ble etter hvert veldig frustrert. Det var så vanskelig å få til alt, det var så vanskelig å finne ut ditten og datten og hjelpe oss med det og det, og det var ikke måte på, og vi brukte så lang tid på det her, at det er helt insane, og etter hvert så står vi der, og det er under en time, godt under en time til flyet skal gå, og vi er ikke engang kommet oss gjennom sikkerhetskontrollen, vi har ikke fått boardingkortene, fått sjekket inn henne, altså det er helt sånn, og jeg står der og opplever det, og merker at jeg får mer og mer og mer angst, og begynner å bli veldig tett i liksom brystet, begynner å bli litt sånn, ok, dette går ikke, vi kommer jo ikke til å rekke flyet, hva i helvete gjør vi nå? Dette går ikke. Og jeg ville helst bare gå hjem. Jeg var veldig på kanten til å bare si at, vet du, sorry, fuck it, jeg takler ikke dette, du må enten dra alene eller så må vi droppe det, fordi at dette takler jeg ikke. Og jeg hadde helt sånn tårre øyne på et tidspunkt og var sånn, ok, dette går ikke, jeg vil bare hjem. Følte meg ekstremt ukomfortabel, og jeg hadde liksom, nei, det var helt forferdelig. Og så etter hvert så vi måtte selvfølgelig betale masse penger for å få den ekstra bagasjen, og for å ditten og datten, og den var selvfølgelig veldig tung, den bagasjen vi hadde, og det var liksom ikke måte på hvor ekstremt jævlig det greiene her var. Og hun dama her var så frekk, og hun var så utrolig nedlatende, og det, etter hvert så ble det et par stykker som ble stående bak oss i kø ved denne skranken hvor hun sto og holdt på. Hvor vi da, når vi avslutter, og min venn er blitt ganske frustrert, han også, og sier på et tidspunkt at dette her er faen meg den dårligste servicen jeg har fått noen gang, det her er helt insane liksom, og var ganske frustrert. Hvor vi liksom pakker og skal gå, og hun presterer å si et eller annet på russisk til de som står i køen bak oss, som er et eller annet nedverdigende om folk som har tatueringer. Og det for, min kompis kan ikke snakke russisk, men han kan forstå noe av det nok til å liksom skjønne at det hun sa var noe om at ja, dette er jo typisk sånne folk som har tatueringer, altså et eller annet sånt noe. Og han ble jo drittforbannet og klikket bare, du, tror du ikke jeg skjønte hva du sa nå liksom? Er du seriøs? Står du her og snakker dritt? Altså, og han ble drittforbannet, og
hun ble veldig flau og veldig ja. Nei, det var lettis og jeg sto der og bare men nå må vi faktisk bare gå. Vi må faktisk bare løpe liksom. Gi beng alt, bare kast penger på den dame her, bare få henne til å ordne det. Whatever, vi må bare løpe liksom. Så etter hvert så fikk vi sjekka inn, vi fikk gitt fra oss bagasje, vi fikk boardingkortene, vi løp gjennom sikkerhetskontrollen, heldigvis ikke så lang kø der, løp videre til gaten, og rekker, og liksom, de holder på å boarde akkurat når vi kommer til gaten. Og jeg ser i farta på vei til den gaten, så ser jeg på billetten at det står standby, at vi har ikke fått seter på billetten, eller på boardingkortet, vi har fått standby. Og da blir jeg litt sånn, nei, men for fuck's sake, har hun dame her seriøst gitt til å standby-billetter? Sånn at det vil si at hvis det ikke er ledige plasser på flyet, så kommer vi ikke med. Men da vi kom i gaten, så fikk vi tildelt nye seter, så det er veldig bra. Og i tillegg så fikk vi business class. Altså, vi ble bumpa til business class. Som sikkert fordi at vi sjekket inn så sent at det ikke var noe annet ledig enn de som var på business class. Men det var jo vel fortjent, vil jeg påstå. Så vi ble sittende i hvert vårt ganske store sete og fikk champagne servert da vi satt oss ned. Og det var bare, yes, please, gi oss alkohol. Altså, da var vi så frustrert og slitne begge to, og da skulle vi sitte noen timer på det flyet, og det var bare så deilig at vi fikk servert gratis, liksom, mat og drikke i et komfortabelt sete. Det var virkelig etterlengtet, litt sånn komfortabel setting i noen timer. Og så skulle vi jo egentlig bli hentet på flyplassen da vi kom til Moskva, fordi han, kompisen min Gunnar, han er jo litt sånn der, hva skal jeg si, kjendis liksom innenfor tattoo-businessen. Han er jo, ja, så han skulle dra dit på den konvensjonen for å jobbe, ikke sant? Og så skulle vi spille og sånn i tillegg på den konvensjonen. Da ble vi litt sånn vippe, jeg vet ikke. Så vi skulle i hvert fall bli plukket opp på flyplassen, og vi skulle bli kjørt hit og dit og sånn. Men han som skulle plukke oss opp på flyplassen, han hadde blitt sendt til feil terminal. Så vi sto der og ventet og ventet, og det var jo ingen som kom, og så måtte vi kontakte folk frem og tilbake, og så ble vi stående på flyplassen i halvannen, to timer, så jeg så ventet på han der fyren. Når han endelig kom, så ble vi sittende i den bilen i kø, i omtrent stillestående kø fra Moskva og inn til fra flyplassen inn til Moskva sentrum. Så det var jo kjempefint. Når vi endelig kom fram på hotellet, så var det bare sånn, fuck my life, nå er jeg bare så forbannet sliten. Men da måtte vi jo, da skulle vi igjen bli plukket opp på hotellet for å bli kjørt til det stedet der den konvensjonen skulle være, da, for at vi skulle sjekke opp det og liksom rigge opp litt grann til dagen etter og så videre. Og han som kom og hentet oss på hotellet, og som skulle kjøre oss til denne konvensjonalen, det var en annen fyr. Og han kommer en fyr, og så kom en ganske sånn streit svart bil, liksom, Mersh, eller BMW, jeg er ikke sikker. Svart liksom streit bil, og veldig sånn, når du først setter deg inn, så blir det sånn, oi, det her var fancy, for her er liksom sånne der lyse sånne skinnseter, og det er sånne gardiner i vinduet og litt sånne ting. Og da er det meg og Gunnar, en kompisen min, og en til fra som Gunnar kjenner, som også er liksom i convention-greiene, som han sitter foran, og sitter jeg og Gunnar bak. Og så begynner vi å kjøre, og så blir det sånn, ok, dette her var jo ordentlig, liksom. Og så begynner plutselig han, kompisen vår som sitter foran, og begynner å si sånn, ok, folkens. Han har pistol, han har pistol. Og vi bare, hæ? Hva sier du? Ja, han har pistol, han har liksom pistol, tydelig, liksom hengende på hofta, han sjåføren vår. Og så begynner vi liksom bare, ok, ja, fordi, og det var derfor de dørene her var så tunge, for de var sånn meg skuddsikre, de dørene. For det var sånn, jeg la merke det da jeg skulle sette meg inn og lukke døra. Så var det sånn, han måtte hjelpe meg, han sjåfør, han kom og dyttet den, for den var så tung, den døra, at jeg fikk nesten ikke, altså, jeg fikk nesten ikke lukka den, for den var så tung. Da begynte ting å liksom, ok,
vi der liksom. Vi har en chaufför som har pistol på hofta och bilen är skuddsäker och det var liksom ikke måte på. Alltså det var helt äventyr. Det var helt äventyr. Och det var ganska noja och då var så att vi började att tulle lite med. Han snackade heldigvis inte ett kava ord engelsk han chauffören för vi måste snacka engelsk till varandra för han kompisen till mig Gunnar föran han är från Österrike och Gunnar är från Island och snackar bara engelsk måtte, ja så vi snackade ju engelsk heldigvis förstod inte han chauffören ett ord engelsk och vi blev sitten sån okej okay, pass på vad vi säger nu inte nämn Putin inte nämn liksom noe, bare liksom ok, vær litt, vi kødder ikke med, vi kødder ikke med han fyren her liksom nå vi I Russland og sjåføren vår har pistol shit's getting real nå dette her var litt sånn ja. Nei, det var litt nøya og samtidig veldig morsomt ja det var ganske spesielt spesiell opplevelse, ja uansett også helgen var liksom Jeg må sjekke notatene mine. Jeg sa at dette kom til å ta tid, folkens. Ja, og vi ble egentlig kjørt frem og tilbake. Ikke han, da. Han bare kjørte oss egentlig på, her på starten og på slutten, og så rett før vi skulle hjem, og så kjørte han og samfyrene. Annet enn det, så ble vi liksom kjørt I litt sånn der... hva skal jeg si, så, sånn minibuss på en måte, aktig, sånn der som sånn hva blir det, 7 seter liksom men en sykt fancy en som var sånn, hadde sykt høyt under taket og hadde sånn dritsvært TV, og de setene vi satt I var sånn dritstore kongeseter med sånn massasje I ryggen og sånn altså, det var, nei, det var helt drøyt og helt sånn surrealistisk og vi satt der jo liksom bare sånn Dette her jo lettis. De, altså, vi, de tror vi kjendiser, på en måte. Altså, nei, det var, det var veldig gøy. Og så, jeg har filmet veldig mye sånn småsnutter gjennom hele liksom, turen, og blant annet I bilen og litt sånne ting som jeg tenkte at jeg skal prøve å lage en vlogg av det her når jeg får tid. Og så var det jo da utgangspunktet en tattoo convention hvor Gunnar da jobbet tatuerte en dame som han hadde booket på forhånd som, som skulle ha et portrett av Freddie Mercury på ryggen og hun var jo klingern hun dama altså det greit å si det her? Nå blir jeg litt sånn, ja hun russisk herregud jeg bare tenker sånn Det går an å finne ut hvem hun hvis, du, hvis du veldig gjerne vil, så går det an å finne ut. Men jeg tenker sånn, nei, vet du, fuck it, hun russisk. Hun var liksom klingerende, for hun var en av de der som trodde på alle, som trodde at alt om Freddie Mercury var konspirasjonsteorier og sånn. Hun trodde at han, nei, men han ikke homo. Han døde ikke av AIDS. Og hvis han gjorde det, så var det fordi at noen, inseminerte han med en sprøyte med HIV altså og han hun trodde på alt dette her ikke sant, og var helt obsesst med Freddie Mercury og hadde ja, det var fascinerende hun virket veldig hyggelig da, det skal jeg si altså, hun var jo for så vidt, virket som en oppgående og hyggelig dame liksom, men hun var jo klingeren men tatueringen hun fikk på ryggen var jo dritfint selvfølgelig så var det jo det var en tatueringsmesse og jeg hang litt rundt der hjalp Gunnar med ting hvis han trengte noe holdt folk litt ut av båsen det var egentlig det som var min jeg ble sånn et dørvakt holdt jeg på å si på båsen fordi folk så jævlig fjernet når de på sånne tattoo conventions altså jeg vet ikke om altså en tatuerings convention jo bare en sånn det en hall, ikke sant du har forskjellige conventions rundt I hele verden, forskjellige størrelser, fasonger, det kommer helt an på liksom, budsjettet til de som arrangerer og så videre. Men det ofte ganske stor hall, ikke sant, hvor tatueringsartister da, fra hele verden kan liksom, bukke seg inn eller bli invitert med. Så får de liksom, en boss hvor de sitter og jobber og tatuerer. Og så det
underholdning kanskje på en scene som regel I løpet av liksom dagen, om det musikk, om det liksom noe som holder noe show av noe slag. Det var noen som hadde sånn trylleshow, og så var det noen som hadde noe sånn der knivkasting, ikke sant, liksom sirkusaktig opplegg. Så var det noen som spilte musikk, og det var litt sånn. Og så det sånn at du kan da, på forhånd, liksom, kan man, har man gjerne artisten da, eller tatuerne har gjerne liksom booket en kunde som de jobber på den helgen, for å liksom showcase litt arbeidet sitt, og de legger ut, liksom, de har bilder og sånn, og så kan man, hvis man heldig da, så kanskje man får en, kan man ha en, få en liksom drop-in tattoo, eller et eller annet, ikke sant? Hos en, eller snakke med folk, ja, ikke sant? Det det handler om, det liksom bare en showcase. Og det all right, folk kommer betaler for en billett, og så kommer random folks inn og ser på underholdningen og skikker på messa og I det hele tatt. Så jeg ble jo liksom sittende der mye av tiden, sammen med Gunnar I bossen, og henge med dem, og sørge for at folk holder seg litt utenfor, fordi folk skal liksom lene seg over, ta bilder, og liksom skal helst så nærme som mulig, og det liksom noe med at både liksom avstand I forhold til liksom, holdt jeg på å si litt privacy, liksom, men også det med hygiene og sånn, for det veldig viktig, og du skal på en måte holde en viss sånn clean zone når du holder på med sånne ting. Det skjønner jo ikke, det mange som ikke skjønner det, og som ikke har sosiale antenner over hodet, og som liksom skal bøye seg, altså det helt utrolig. Så jeg ble liksom bulldoggen som bare, hei, hold deg tilbake liksom og som hentet ting hvis det var et eller annet som manglet eller ja og så ble jeg hengende litt med han kompisen som var med I bilen som jeg fortalte tidligere som var der I forbindelse med et firma som driver med å holde på med en sånn blekk og sånn tatueringsblekk som ja, ikke sant, som var der og han var en drikk kul fyr så vi hang litt sammen og gikk litt tuslet litt rundt og så var det en barbercon der også på liksom andre delene convention centeret som var liksom masse kjente hva heter det, frisører eller barbers da som hadde liksom rigget opp der så der plutselig sto det klinge med folk som skulle se på en eller annen kjendis barber gjøre en barberjobb på en eller annen random dude, ikke sant? Det var helt kjempeartig morsomt Og så det noen små butikker, eller sånne båser som folk selger litt sånn stasj, og ja. Men det var gøy. Det var veldig gøy. Og så så var det jo dette at vi spilte det. Og det jo sikkert det dere fleste lurer på. Det var sånn, ja, men hvordan gikk spilljobben? For det var jo det jeg var mest nervøs for. Men det gikk jo på en måte, det gikk så fort da. Heldigvis. Eller både og. Fordi at vi hadde jo da, var det 6 låter eller noe? Litt usikker på akkurat hvor lenge vi spilte, men det var liksom 6 låter langt. Og jeg konsa veldig, og var veldig, jeg gruet meg, og var veldig sånn, vi må bare få det unnagjort. Og jeg prøvde å liksom bare ikke følge med så mye egentlig på hva som skjedde rundt meg, og veldig sånn, jeg må bare gjøre det jeg skal, bare kons, ha ting klart, ha liksom notater, alt sånn rekkefølge på ting og jeg så egentlig bare på en måte ned i piano mot og prøvde å konse om å bare spille jeg ville ikke kikke så mye opp på folk som stod så på men jeg tror det gikk greit jeg spilte egentlig det meste riktig jeg tror jeg bare liksom dreit meg ut en gang, og det var ikke noe sånn voldsomt, det var liksom bare ja, hentet meg en ganske kjapt og det gikk egentlig fint det var ikke noe gøy men det er fordi det var rett og slett for mye nøye sånn at det jeg klarte liksom ikke egentlig å føle at det var gøy det gøy å ha gjort det da, det var liksom gøy etterpå jeg tenkte liksom jeg glad for at jeg gjorde det, det gøy å ha gjort det liksom, og så håper jeg at det går bedre herfra på en måte, det liksom, ja og det var siste dagen Og så var det sånn afterparty for liksom de, hva skal jeg si, kjendisene? Eller liksom, ikke kjendisene, men de vippene, eller de tatoverartistfolka som på en måte var invitert til afterparty. Og det inkluderte meg, som var veldig kult. Så jeg fikk være med på afterparty, og da hadde de... Tattoo Convention-folka, de hadde da leid en sånn
hva heter det? En sånn 11 cruisebåt. Sånn med sånn ganske sånn stor med masse vinduer. Med liksom bord sånn middag restaurant opplegg inni der liksom hvor de hadde liksom servert sånn hva heter det koldt bord liksom hvor det var sånn mange sånne store runde bord og så hadde de liksom bare servert liksom bøttevis med mat på liksom bordene og det var ganske disgusting egentlig fordi det var liksom sjømat og masse sånn ja jeg de, som de sikkert liksom i Russland er veldig sånn classy opplegg jeg vet ikke, for meg så både fordi at jeg ikke liker liksom døde dyr på foran meg på bordet men også fordi at det var litt sånn tacky det litt sånn der tenk deg liksom litt sånn det var på 90-tallet hvor det var liksom more is more med av mat og alt liksom bare skal være veldig sånn ja, nei det var litt den og det, ja, jeg synes jo det var litt sånn Og så var alt liksom litt hjertkokt, på en måte, skjønner du? Det var liksom akkurat litt for... Nei, ja, uansett. Men, det, men for all del, det var veldig sånn generøst, da. Det var det jo. Og vi hadde det jo kjempegøy. Og det, det var jo ikke mulig å gå derfra edru, fordi at bare du tok en liten sipp, så kom de og fylte på det glasset med en gang, enten om det var champagne, om det var whisky, eller om det var cola eller vann, liksom, eller alle, alle sammen, for at de fikk liksom, vil du ha del av det? Ja, begge, ok, men ta begge deler, og så fikk du plutselig liksom både champagne og whisky og alt stående foran deg. Altså, det var helt sånn, ja, det var drøyt. Og så var det på en båt som var veldig kult, så den, etter hvert så, ville jo, så drev jo den og seilte oppover, slash nedover et eller annet elva der. Og så ble det jo, var det jo kvelden, så dette her var litt kult, for da fikk vi liksom se Moskva fra elva i mørket, og det var ganske mildt ute, så det var egentlig ganske kult, og vi kunne liksom gå opp på dekk og liksom stå og se ut på Moskva på kvelden, og det var litt sånn Titanic moment, nei da. Men det var veldig kult, faktisk, og så... fikk vi en sånn goodie bag som var liksom en pose med selvfølgelig en flaske vodka og masse sjokolade så det var jo ikke akkurat så midt i blinken for meg jeg ikke så veldig glad i ren vodka og heller ikke spiser vanlig sjokolade så det på en måte, ja ja, men takk takk og så etter at denne båten da hadde tatt den runden og det, vi kom i land igjen og på en måte vi ble bedt om å nå, det steng, nå stenger det på en måte så vi skulle gå Så dro vi videre utover på byen for å se om det var noe sted vi hadde lyst til å dra. Og så dro vi samme sted som vi hadde vært dagen før. Men der, det var jo søndag, så det var jo ingen mennesker ute. Så vi gikk til det stedet, så tok vi liksom en øl der eller et eller annet. Hvor jeg også presterte å knuse vodka. Flasken på gulvet på det utestedet. Og det var ikke sånn at jeg var så drita, liksom, at jeg bare rava rundt og bare... Altså, men det var sånn, jeg skulle... for jeg hadde plutselig ansvaret for to eller tre av de goodiebag-posene, og så skulle jeg på et tidspunkt liksom reise meg opp, for vi skulle gå derfra, og så klarte den ene å dette ned fra stolen, og den knuste utover gulvet, og jeg bare sånn, å herregud, jeg knuste en vodkaflaske på utestedet, altså, åh, det var så flaut. Men de damene som jobbet der, de var sånn, nei, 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 det går så fint, drit i det, bare gå, vi ordner det liksom, jeg bare, å herregud, unnskyld, unnskyld, jeg følte meg den største idioten, jeg liksom... Ja, det var den vodkaflaska. Ja, ikke at det gjør meg så mye, jeg trengte vel egentlig ikke den. Men det var en fantastisk, fantastisk afterparty. Og veldig utrolig hyggelige folk. Herregud, så mye hyggelige folk jeg ble kjent med av de tattoo-artistene da, som kom fra liksom hele verden. Som, folk kjenner jo hverandre litt, ikke sant? Fordi folk er med på dette her ofte, og jeg ble liksom, fikk liksom henge litt sammen med dem og bli litt kjent med noen av de. Det var bare utrolig hyggelige mennesker. Og det var kjempegøy. Så og hjemreisen gikk egentlig ganske greit. Da var vi jo litt på en måte forberedt på at vi hadde litt for lite bagasje, så vi dro tidlig og liksom ordnet det, og det gikk faktisk overraskende greit. Hun, dama som hjalp oss med bagasje på Moskva på flyplassen, hun var jo
overraskende søt og hyggelig til å være russisk. Hun var veldig streng og russisk på sitt vis, men likevel så var hun litt sånn nesten litt hyggelig og charmerende. Altså, i den grad det går an når man streng og russisk, men nei, hun hjalp oss i hvert fall, og vi fikk ordne alt, og det var tid nok til å sitte og liksom få i oss litt grann mat og litt kaffe. Vi fikk ikke noe business class på turen hjem, dessverre. Der fikk vi vanlig coach, og de setene altså så små og trange at også, til og med jeg sliter litt med, liksom, med knærne, at knærne liksom bumper inntil setet foran, og jeg, altså greit, jeg jo ikke bitteliten, men jeg jo ikke kjempehøy, liksom. Jeg 175 centimeter høy, cirka, men my buddy, kompis Gunnar, han jo liksom typ nesten 2 meter, han sleit litt med å få plass, så det var litt interessant å se han boltre seg på den i det setet og prøve å bli komfortabel, for det tror jeg ikke var så lett. Men ja, sånn at vi kom oss hjem, og det var en helt insane opplevelse, opp og ned hele tiden, med opplevelser og angst og alt, men stort sett en positiv ting. Ikke bare lett, det var veldig utfordrende, det var mange hendelser av angst, og hvor jeg tenkte at fuck my life, jeg vil bare hjem, men jeg kom meg gjennom det, og det var verdt det. Selv uten medisiner. Og da jeg kom hjem, så hadde da min samboer i løpet av helgen vært og overtatt leiligheten vår. Vår nye leilighet som vi har kjøpt sammen, som er nå grunnen til at jeg er så ekstremt busy, fordi vi driver og flytter og maler og ordner litt i den leiligheten før vi skal flytte inn. Vi må bestille møbler, vi må organisere levering av disse møblene. Og det er ikke så lett, det er liksom alle mulige sånne småting, bare fordi at vi har jo ikke bil, ikke sant? Vi har ikke lyst på bil heller. Vi bor i Oslo, goddammit. Og det er sånn, bare det å på en måte da kjøpe maling da, kan være en utfordring, fordi det er ikke så lett å bare kjøpe maling hvis du ikke har bil, for eksempel, og ikke bor liksom typ midt i sentrum og har en buss eller en trikk. Så er det på en måte ikke så lett plutselig, så da blir det bare sånn, åh, vi har hjelp til det, å kjøre ditt og dette, ja, ikke sant? Men det blir mye småting, og det blir mye kål, mye kaos. Og jeg er jo veldig, veldig opptatt av å ha ting ryddig og organisert, for å si det mildt. Sånn at når det litt kaos, og jeg ikke føler at jeg har kontroll, så det ekstremt vanskelig for meg. Det litt som jeg snakket med psykologen min om når jeg var der på teamet nå i forrige års også. Så var jeg litt sånn, snakket om det, liksom det om at det blir litt mye, mye på en gang for tiden, og det om at jeg sliter veldig med å på en måte ta en ting av gangen. Jeg kan liksom ikke bare konsentrere meg om én ting, fordi at jeg liker å planlegge ting og ha ting litt organisert, og så det noe med at jeg på en måte må det er ikke isolerte hendelser, det henger liksom litt sammen. Hvis du for eksempel da skal ha maling til en leilighet, så det på en måte jeg kan ikke bare si at ok, men da kjøper vi maling til det rommet der, og så gjør vi det først, og så maler vi det, og så tar vi neste, altså, for det er ikke hensiktsmessig på noen som helst vis, for da viser det seg at du plutselig, hvis du hadde vært litt lur og planlagt dette her, så kanskje det viser seg at du skal bruke den malingen på et annet rom også, så kanskje hvis du kjøper litt mer, så litt smart og planlegger det, så kanskje du får liksom mer, altså det slipper to ganger, altså, og utstyr og ditten og datten, altså det noe med at det henger litt sammen, ikke sant? Og dette bare et eksempel, men det på en måte litt sånn det går i hodet mitt på alt mulig, av liksom møbler og organisering og kjøping, bestilling, kjøring, henting, levering, alt det der, for da blir det sånn, ja, men planlegg det litt bedre, så går det litt mer smooth, kanskje spare litt penger der, spare litt tid der, det blir litt enklere hvis vi gjør det og det sammen, sånn at det kanskje, ikke sant?
Og sånn det jo på en måte i hodet mitt typ hver dag, at jeg planlegger ting ut fra hva som det lureste, så hvis jeg har liksom tre eller fire ting, som, små eller store, som skal gjøres eller som skjer i løpet av en dag, så blir jeg sånn, ok, hvilken rekkefølge skal det gjøres? Hvis jeg skal innom tre forskjellige butikker på en dag bare, så vet jeg at ok, men da det ikke tilfeldig liksom, hvilken jeg går i først, ikke sant? For da tenker jeg sånn, ok, men hvis jeg går dit først, så handler det, så kan jeg gå dit etterpå på veien dit, for da det enklere i forhold til hvor jeg skal neste, og hva jeg har med meg, og hva jeg skal bære på, ikke sant? Og det ikke noe jeg liksom, dette ting som går automatisk med meg hele tiden, at jeg planlegger sånne ting. Og da kan du tenke at når det sånne store ting som skjer, sånn som flytting og kjøp av leilighet, og organisering av møbler, og alle mulige sånne ting, som på en måte, og turer, sånt som dette, så sier det seg vel kanskje selv at da blir det fort ganske mye kaos oppe i hodet, og at jeg må liksom føle at jeg må gjøre og planlegge 140 ting på en gang. Og da blir det, da gjør det vondt, og da blir det angst, og det blir vanskelig å takle. Og da må jeg på en måte prioritere litt. Jeg må finne måte å slappe litt. Jeg må finne tid til å liksom roe ned litt, som jeg skrev på liksom i sosiale medier også, hvor jeg hadde snakket med psykologen min om at jeg må faktisk finne metoder å slappe av og koble ut litt. Faktisk eventuelt da sette av tid til det helt konkret hvis ikke jeg har liksom noe, hvis ikke det faller seg naturlig, så må jeg på en måte sette av tid til det. Og, men det liksom litt av problemet, fordi at hvis jeg har liksom vet at ok, i kveld så har jeg ikke noe spesifikt jeg skal gjøre, da blir det liksom litt hjemmetid. Og hvis jeg ikke, og da, men da blir likevel til at jeg da blir sittende og planlegge ting mens jeg gjør ingenting på en måte. Altså, jeg blir sittende i sofaen, og så ser vi på et eller annet serie, eller altså, om det et eller annet, og på en måte i utgangspunktet slapper av litt. Men likevel så blir jeg da kanskje sittende med PC-en, ikke sant? Eller med laptopen eller et eller annet, iPad-en, og så blir jeg liksom sittende og liksom planlegge ting likevel, eller så går det bare i hodet mitt likevel, at liksom, åja, men i morgen så var det det, ja, ikke sant? Som jeg husker, når skal jeg legge meg da? Det må så mange timer, bla, bla, bla. Og det liksom hele tiden så går det en sånn rulle i hodet mitt, og det ekstremt slitsomt. Det virkelig utmattende, og når det blir veldig mange ting på en gang, så det er tøft og vanskelig. Så jeg sliter litt med det, jeg sliter litt med å kunne slappe av. Så det, denne podcasten for eksempel, forrige uke, så da merket jeg at det ikke noe jeg kan gjøre. Selv om det å lage den podcasten noe jeg liker og noe som viktig for meg, så merket jeg at ok, men det faktisk en ting som jeg kan velge å ikke gjøre, og som vil hjelpe meg da litt grann med å stresse ned. Det blir en mindre ting å ta seg av. Så forrige uke så merket jeg at det måtte jeg, rett og slett bare den tiden måtte jeg ha. Nå viser det seg at alle de greiene vi skulle få levert fra IKEA, som ble bestilt nå i går, de kommer ikke i morgen, de kommer ikke for neste uke. Som var litt sånn, først litt nedtur, og så ble jeg litt sånn, ok, det var egentlig litt deilig. For da har jeg liksom en uke til på meg før det kommer. Som gjør at da, den helgen som kommer nå, blir mest sannsynlig den siste helgen i den leiligheten på Tøyen. Og så etter det, så neste uke så blir det vel litt mer sånn ordentlig flytte inn, tenker jeg, i den nye leiligheten. Endelig, kanskje vi kan begynne å liksom komme oss inn der sånn ordentlig, for nå er det liksom bare tomt, og det er bare fullt av malingsspann, og vi driver og maler og styrer. Men jeg må jo fortsatt gjøre ferdig maling, jeg har fortsatt noen rom igjen som skal males et strøk til, og jeg skal fikse litt på kjøkkenet og sånne ting. Men det blir veldig fint. Jeg tror det kommer til å bli veldig, veldig, veldig bra når det ferdig. Jeg gleder meg veldig til det ferdig. Herregud, jeg gleder meg til det ferdig. Ja. Men altså, det liksom noe med det at jeg har egentlig ikke tid, ikke sant? Sånn type som den podcasten her som nå kommer ut på fredag. I dag er det onsdag. Jeg kom en time tidligere til studio i dag, for at jeg bare sånn, jeg må ha god tid. Jeg har jo egentlig ikke tid til å drive og redigere den videoen her, for eksempel, i morgen. Jeg kommer sikkert til å gjøre det likevel. Herregud, ass. Vi får se. Ja, men uansett,
Det liksom så, det liksom det med flyttingen. Og så gjesta jeg for en uke siden I dag faktisk, så plutselig fikk jeg, jeg satt på toget ut til den nye leiligheten. Nei, for, det I Oslo, men par stopp med toget, lokaltog, så satt jeg på toget. Og så plutselig får jeg melding fra studio her om at Jonna Støme og André Gjermann hadde lyst til å ha meg som gjest I podcasten deres, for de har en podcast her på Moderne Media, som heter Støme og Gjermann. Og så plutselig ville de ha meg med som gjest, liksom typ I dag. Hei, kan du komme I dag? Og jeg, selvfølgelig kan jeg ikke si nei til det. Det jo kjempegøy å bli spurt om noe sånt. Selv om det totalt noe, ja. Så ja, ja, selvfølgelig, det må jeg jo stille opp på, så klart kan jeg det. Så da måtte jeg bare gå av på neste togstopp, jeg dro på Alna. Så ble jeg sittende alene på Alna stasjon og vente på toget tilbake igjen, en halvtime eller hva det var, nei, det var kanskje ikke så ille. For å liksom dra tilbake igjen til byen og bli og være gjest hos Støme og Gjermann, og det var jeg. Så den podcasten ligger ute. Sjekk ut Støme og Gjermann med Tone Sabro som gjest. Det jo veldig kult. Det var veldig gøy å være med på. Utrolig takknemlig for å bli spurt om det. Det liksom, det var første gangen jeg var gjest I en podcast som ikke var live. Jeg har vært gjest I Psykologlunch på liveshowet deres. Det liksom det eneste jeg har gjort av gjesteopptredener. Det har liksom vært psykologlunch, og nå Støme og Gjermann, og det veldig, veldig kult. Det var faktisk veldig artig. Utrolig morsomme, hyggelige karer, så det jeg anbefaler å sjekke ut det hvis du ikke har hørt allerede. Da får du høre Russland-historien en gang til. men ja. Snakket om andre ting også. Men så det har jeg gjort, jeg gjestet Støme og Gjermann, for det måtte jeg liksom ta meg tid til, og så har jeg dagen etterpå, så hadde jeg en tatueringstime, for jeg har tatt meg tid til en ny tatuering I ansiktet, så jeg har tatuert ansiktet mitt, ikke hele ansiktet, slapp av, ikke hele ansiktet, men jeg har tatuert en liten cherry blossom I ansiktet mitt. Og det var sånn, for meg så var det litt sånn, jeg holdt opp å si milepæl, kanskje, på en måte. Det var litt sånn, jeg har jo lenge ønsket meg det. Tenkte at det kommer til å skje en gang. Jeg bare visste ikke helt hva. Og så fikk jeg den ideen, og så tenkte jeg sånn, vet du hva, det faktisk det jeg skal ha. Og så fikk jeg min kompis Gunnar til å gjøre det. Og så ble det vel fint. Og nå har jeg gjort det. Det it's done. Jeg har tatuert ansiktet mitt. Så gærne jeg, tydeligvis. Og så ble jeg kontaktet, for en kort tid tilbake, så ble jeg kontaktet av en journalist I VG. VG Helg, hvor hun hadde drevet og skrev litt og satt seg litt inn I psykisk helse, psykiatri og spesielt liksom selvskading og litt sånne ting. Det med at at det veldig mange som driver med selvskading og som sliter med det og som ikke får den hjelpen de trenger I psykisk helsevern og litt sånne ting. Og så hadde hun kommet over min podcast på et eller annet tidspunkt og eller jeg lurer på om det kanskje var I forbindelse med min Instagram eller noe sånt noe, hvor jeg hadde snakket om at jeg hadde noen arr fra tidligere selvskading og sånne ting, hvor hun på en måte ble interessert, og så hadde hun sjekket meg ut, og så hadde hun tatt kontakt med meg, og så ville hun gjøre et intervju med meg, og det jo helt insane. Det jo aldri skjedd før, jeg har aldri blitt intervjuet før I hele mitt liv, så det var på fredag. Forrige fredag, så var jeg da altså, og snakket med denne journalisten fra VG, og hun gjorde et intervju med meg. Og vi snakket om podcasten min, om meg, om psykisk helse, om selvskading, og om spiseforstyrrelser, personlighetsforstyrrelser, angst, depresjon, alt mulig. Egentlig alt som jeg har snakket om I denne podcasten her. Det liksom det vi tok opp. Og satt og pratet nesten 2 timer, og jeg hadde så mye før hun kom. Jeg er jo sånn, vi skulle møtes på et sted jeg ikke har vært før, og da det sånn, typisk sånn, jeg må komme tidlig.
For da må jeg liksom bli litt komfortabel med stedet. Jeg må se hva dette for et sted. Og liksom føle, da må jeg komme først på en måte. Det bare sånn der i mitt hode, da må jeg komme først. Og så får jeg klarer ikke det med at jeg skal gå til et nytt sted, og så det noen der som sitter og venter på meg som allerede der, og så må jeg på en måte da bli veldig fort vant til både stedet og til personen og til på en måte helt, nei, det går ikke for meg. Så jeg må komme tidlig, og så må jeg da på en måte bli litt kjent eller komfortabel med stedet, og så få litt tid til å liksom ro meg før hun da kommer. Men da fikk jeg også tid til å liksom skikkelig gru meg. Og jeg fikk litt tid til å få angst, og det jo for så vidt ikke så bra. Så jeg satt jo der og bare, fuck. Vi driter i dette. Jeg har ikke lyst til dette. Jeg orker ikke dette, var egentlig den følelsen jeg satt mest med. Det sånn, åh, jeg orker ikke. Enda et nytt menneske, enda liksom, å ta på seg den der, åh, den der maska, den der, du vet sånn, åh, jeg ser på meg hvor oppegående jeg er, se på meg så flink og hyggelig jeg er, og ja da, jeg synes det er så hyggelig å snakke med folk, jeg, altså, og det høres så grusomt ut, men det er liksom den maska da, hvor jeg, som har reddet meg gjennom hele livet, som jeg har gjort at jeg har mestret hverdagen og mestret å leve i 30 år, som har gjort at jeg har mestret å ha en jobb til tider, og mestret å være et menneske, den der kontrollmaska, den der maska om at ja, jeg bare oppfører ordentlig, bare smir og ser bra ut, litt den der, den maska der, den har reddet meg på mange måter, men det så jævlig slitsomt, det veldig, veldig, veldig slitsomt, det blir jo, så jeg satt der bare, åh, jeg orker ikke. Men selvfølgelig gjorde jeg det, da satt jeg jo der allerede, og hun kom jo selvfølgelig etter hvert, og vi satt jo der og pratet i 2 timer, og hun var veldig hyggelig, absolutt veldig hyggelig dame, og en, jeg vil påstå en hyggelig samtale. Hun noterte, og samtidig tok opp samtalen, og hun spurte meg alt mulig spørsmål, og jeg følte at jeg klarte å svare egentlig ganske greit for meg, det var på en måte ikke så uvant eller rart, for det er jo dette, det er jo det jeg gjør her i denne podcasten, og har gjort en god stund nå, det å sitte og snakke om disse tingene, da. Så det er jeg på en måte vant til, å sitte og prate om det, og i tillegg så sitter jeg jo her som regel, og holder en fuckings monolog, så jeg er jo vant til å faktisk sitte alene og ha ansvar for å ha dette gående alene. Så det å prate om det er jeg jo blitt ganske god på etter hvert, det går greit, og jeg kan prate om ganske mye heavy shit med en å ha en avstand til det som gjør at det går som regel greit. Det vet jo dere om, dere som hører på podcasten min, obviously. At jeg klarer det. Så det var på en måte, kom ikke som noe sjokk, men det som overrasket meg litt, eller som jeg litt lettet for, da, det at da jeg gikk derfra etter intervjuet, så følte jeg meg ikke som verdens største idiot. Jeg følte at det gikk greit, men det var jo, og det tror jeg er på grunn av denne podcasten, at det var ingenting jeg snakket med henne om som jeg ikke har snakket om allerede på et eller annet tidspunkt i denne podcasten, liksom. At det allerede ord som har kommet ut av munnen min før, på et eller annet tidspunkt da, sånn at det, jeg tenker at det kanskje var litt derfor og jeg var jo selvfølgelig forberedt på det her var jo planlagt en uke, så jeg hadde jo fått syk av meg opp litt, og jeg visste jo litt om hva hun ville snakke om, ikke sant, og det hjelper jo litt, og ja, så men det gikk bra. Det som er litt verre, det som jeg faktisk gruer meg litt mer til, er det jeg skal i dag, fordi i dag, etter at jeg ferdig med denne podcasten, så skal jeg til VG, og så skal vi ta bilder til denne artikkelen, eller det greiene hun skal skrive, da. Hun vil gjøre en greie, ikke sant? Og ta bilder. Åh. Jeg gruer meg sånn til det. Jeg synes det er så ubehagelig å drive og bli tatt bilder og sånn. Jeg er ikke noe komfortabel ved å stå foran et kamera, og i hvert fall liksom ikke med folk jeg ikke kjenner, og liksom i en sånn liksom stiv setting, og jeg bare gruer meg. Jeg synes det er veldig ubehagelig, og så var hun selvfølgelig litt sånn
dette med tatueringene mine og sånn, det kommer liksom frem, ikke sant? Og hun, det var jo litt noe av det vi også snakket om. Og hun ville selvfølgelig gjerne ha med så mye som mulig av tatueringene mine på bildene, liksom, og ville jeg gjerne kanskje det at jeg skulle vise frem det og sånn. Og det er jo, det i seg selv er jo ikke noe problem, men det betyr jo at jeg må liksom kanskje ha litt lite klær på meg, og det, jeg føler meg jo ikke komfortabel med liksom lite klær. Og i utgangspunktet, og da også i tillegg gjør det foran et kamera, og det synes jeg, å nei, uff, jeg gruer meg. Jeg gjør det, jeg gruer meg. Og så tenker jeg at bildene blir jo ikke fine. Altså, de blir jo aldri fine. Det er jo liksom alltid sånn typisk, sånn der, det er så få av de, altså til og med, og samboeren min er jo liksom fotograf og driver med å ta bilder, og til og med når han tar bilder av meg, synes jeg det er ukomfortabelt, og de fleste av de bildene han tar meg, synes jeg, hvor jeg, altså jeg kan se liksom at, ja, bildet er sikkert bra, men jeg ser jo fucking smongo ut. Jeg ser jo ikke bra ut, jeg er jo ikke fotogen, og det er liksom et, noen ekstremt få av de bildene hvor jeg tenker sånn, ja, ok, greit, liksom. Og da tenker jeg sånn, og da er det liksom noen jeg kjenner, og da er det liksom at jeg kan på en måte få se bilder, altså, men nå er det sånn, det er, nei, det kommer ikke til å bli fine i bildene, det kommer til å se grusom ut, og så skal de muligens på trykk i en avis i tillegg, det er jo helt forferdelig. Det har vært absurd. Ja, ja. Nei, jeg får bare, ja. Åh, altså, og det er kjempe, altså, misforstå meg rett, det er jo kjempegøy, ikke sant, det er jo en grunn til at jeg sa ja til det her, jeg kan ikke si nei når liksom en avis vil liksom kanskje lage en artikkel eller hva det heter om nei liksom, og snakke om det jeg gjør, og det vil jo gjøre podcasten min mer synlig, og det er kjempebra, og jeg ønsker jo det, selvfølgelig ønsker jeg det, så det er jo en kjempepositiv ting, men jeg, dere kjenner jo meg. Jeg får jo bare noia. Jeg klarer jo ikke liksom, her og nå, så klarer jo ikke jeg å kjenne på at det er gøy, og at det er spennende og positivt, sånn sett. Jeg klarer ikke å, jeg tenker det, men jeg klarer ikke å kjenne det, for jeg kjenner bare angsten. Jeg kjenner bare at jeg gruer meg. Og så hun var veldig selvfølgelig opptatt av at, ja, men er du liksom klar over at, liksom, eller klar for at dette blir jo på en måte, du blir jo eksponert da, nå vil du liksom stå frem offentlig med de issuene dine, nå vil du liksom stå frem offentlig og si at du har personlighetsforstyrrelse eller spiseforstyrrelse og sånn, og jeg bare litt sånn, ja, ja, men det har jeg gjort for lenge siden, altså, podcasten min er offentlig, den er åpent for alle som vil høre i hele verden, basically, det er ikke noe hemmelighet, sånn at det er jeg helt åpen for og klar over og sånn. Det blir jo kanskje selvfølgelig noe litt annet når det er i en avis og sånn, men nei, det går greit. Ja. Jeg er veldig spent på hvordan det blir i intervjuet, hvordan hun skal skrive det, og hun sa at jeg skulle få lese det før det kommer ut. Det er jo for så vidt bra. Om det kommer ut i det hele tatt, men vet du aldri, ikke sant? Det kan hende det snur. Og så viser det seg at de ikke gidder i det hele tatt, det vet man aldri. Men jeg skal uansett holde dere oppdatert på det, så jeg skal si, skal prøve å liksom si fra i sosiale medier, følge nerve med Tone på sosiale medier, eller min personlige Tone Sabro, så skal jeg sikkert, kommer jeg sikkert å legge ut noe angående det, når jeg vet noe mer. Og så sjekk ut Støm og Gjermann podcasten, den ligger jo ute tilgjengelig alle steder der podcast er, der kan du få hørt meg også snakke om alt mulig rart sammen med de fleibete gutta. Og så er det jo sånn at min kjære gutta Gunnar Kjomli og Dag Sørås har jo denne dialogiske podcasten som jeg også er en bitteliten del av. De skal ha jubileumsepisode nummer 100, som blir et liveshow den 20. september. Altså, når denne episoden kommer ut, så er det en uke til. Fredag 20. På Røverstaden i Oslo blir det altså et liveshow med Dialogisk. Det er jo dritkult.
og Harald Eia skal være gjest, og jeg kommer til å frike ut. Jeg vet ikke hvor, altså jeg kommer sikkert ikke til å være noen stor del av det greiene her, uansett jeg her nå. Jeg håper jo jeg får lov til å bidra med noe, men jeg vet ikke helt hvordan det blir. Men jeg får jo på et eller annet tidspunkt i hvert fall møte Harald Eia, og jeg har jo vokst med Harald Eia og Bård og de gutta der med Lille Lørdag og Tim Antonsen og altså alt tastepriv, skjønner du? Altså, jeg elsker jo Harald Eia og de gutta. Det bare det mest fantastiske. Og jeg har aldri truffet Harald Eia før. Jeg tror jeg kommer til å bli sånn liten fangirl som står der og blir rød i trynet og ikke klarer å si noe. Det blir i hvert fall veldig gøy at han skal være med. Det veldig kult for Gunnar og Dag. Det synes jeg veldig kult. Håper det trekker mye folk. Og så er det gøy at jeg får møte han. men uansett, kjøp billetter, fordi eventen ligger på Facebook og litt på Ticketmaster. Søk på dialogisk på Røverstaden, altså i Oslo 20. september. Klokka 8 tror jeg det var på kvelden. Og da håper jeg virkelig at det kommer folk dit. Det fortjener de å få fullt hus. Det hadde vært kjempegøy. Så kjøp billetter. Og dukk opp der. Sjekk ut det. Og sjekk ut selvfølgelig dialogisk generelt. Det jo en dritbra podcast. Og så sjekk ut YouTube-kanalen min, Nerve med Tone. Og sjekk ut de andre episodene mine, rate and review, alt det der greiene der, fordi jeg vil gjerne at flere skal høre podcasten min, se YouTube-videoene mine, og så videre. Jeg har jo et ørlite, bittelite håp om at jeg, at dette prosjektet mitt kan gjøre at jeg kan leve av dette på et tidspunkt. Det hadde vært fint om jeg kan leve av dette, eller noe som kommer ut fra dette. Og da er det viktig at folk hører på. Og jeg er veldig glad i deg som hører på. Jeg er kjempeglad for at folk finner podcasten min, og at jeg får stadig liksom drypper inn mailer og ting fra folk som nettopp har oppdaget podcasten min, og det er så hyggelig. Og jeg må... det er noen jeg ikke har fått svart enda, selvfølgelig. Det er noen av dere der ute som har sendt meg ting, og som jeg skal svare på, og som jeg ikke har fått svart på. Og det er bare, det gnager på meg, men jeg har ikke tid. Jeg har ikke tid til å drive og svare folk akkurat nå. Men jeg leser alt, folkens. Jeg leser alt dere skriver til meg. Jeg digger det. Jeg kjempeglad i dere, og glad i alle tilbakemeldingene jeg får fra dere. Det er fantastisk kult. Virkelig. Altså, nervemetone@gmail.com er mailen til nerve, mailen min. Sjekk ut meg på Instagram, Facebook, nervemetone, eller Tone Sabro, og i det hele tatt. Jeg lurer på om jeg er kommet liksom til slutten av lista min nå. Jeg begynner å få ganske vondt i halsen, så jeg tror jeg kanskje avslutter nå. Neste uke er det utgangspunktet satt opp studiotid. Jeg aner ikke hvordan livet mitt holdt opp siden ser ut neste uke. Men forhåpentligvis er jeg tilbake i studio neste uke. Og så ønsker meg lykke til i dag med de forbanna bildene. Jeg vet at det er for sent når du hører dette, men likevel. Ønsker meg lykke til. Og så høres vi om en uke sikkert. Og jeg digger deg. Ha en fin helg og alt det der. Ja. Ha det bra.